Heimsma 8, Sømiligt arbeiði og skaparvøkstur. Støv og takkande folketali og heiminum ger at bruk veri fyrir flere arbeidsplassum. Helten av heimsins ubyggvun hava anki sosialt trygdarnett og sjá tæmum merkir anki arbeiði það saman som anki inntøka og hervi fatakadømi. Men det er tøytning at krøv vera sett til arbeidsplassene, ty ikkje öll arbeiði góð og hjelpa fólki ur fatakadømi. Og i heiminum folk som havast de hava 2 størv, korsen ikkje hava råd til mat, og tryggja bøtten og ubyggving, eller gjalda for streim. Eisne nekk folk som arbeider helt utan arbeidsrettende, til dømes utan trygg arbeidsvirskifte, og utan å få løn vid sjukrafravero. Og så det størv som beinleis banna og i strui vid mannerettendene, og skulle avtakast alt for i eit, til badnaarbeid, tvingselsarbeid og nutumans trælahalt. En større parster av teimen som ikke arbeider av det ungfolk. Og heimstige 13% av unge mannen og hele 30% av unge kvinnen som først av arbeid, utbyggving eller i arbeidsvenning. Det er annars stor antydning for budskapen i en lande at ungdommeren kommer ut av arbeidsmarknaden og en gåan hot. Dette særlig altande i en lande som Nigeria, her mer enn 40% av utbyggvinnen yngre enn 14 år. Det såst at en ser store parter av ubyggvunum som kommande i årene har bruk for sømilig arbeid for ikke at enda i fatakadøme. Begge i Nigeria og London vil såst at tørver av ser nekvun nudjon størvun ved sømilig løn og rettvisun arbeidsomstøvun, såleis at unga atterlige ikke vil bunt til at fatakadøme, men hiver inn ser en aljøsere framtøy i sin egna heimlandet. Heimsma 8 et mål om at menna værande og borardigan skaparligan vøkstur, arbeid til öll og nøktande arbeidsomstøver. Skaparvøkstur en møguleiki fyrir øktun virksemi, men tåmu og omkvarvi og vevile ikkje svoja fyrir vøkstrunum. Til dømes skulle skauer ikkje fettlast til þess at få stuttsiktajan fudjalian vinning, men skulle omsidast borardikt så at skauer gagna öllun djórasløvun bei nú og i framtøyene. Samstundet skal vøksturin vera faunande. Hetta merkir at vøksturin skal brukast til å skapa arbeidsplass við løgjinda lønun og góðum arbeidsvirksiftunum, såleis at vøksturin hjelper til við at berja nýjur fatakadøme og betrum løyve tja menneskjum. Ein løst som kan hjelpa til við at oppfylla heimsmale borardig ferravinna. Ferravinna en områdande inntøkukjelda i nekvun London, og i verleganon 20 kvart starv i heiminum tenkt at ferravinna. Borardiga ferravinnan blir styrst, fyrir til at hjelpa til ved at anse betur etter okkara natturo, skapa arbeid og styrstja borardiga økesmenning. Start-ups og småar fyrirtøkur eisne vid til å skapa nudj arbeidsplass, og du skulle slikar fyrirtøkur hava stål til å skapa gåar omstøver som kunne lata og i mån til dømes at tekna tryggingar og skapa bankakontor og gjøre det lettare tekka lån, så ulover kunne gjerast i fyrirtøkuna. Non-profit fyrirtøkan Living Goods et godt dømi en blåmande fyrirtøka som skapar sømilig størv og borardigan vøkstur i Kenya og Uganda. Fyrirtøkan lever av å selja livsneivar vører som til dømes malaria, heilova, sapo og fyrirbyrging. Hetta gjerra seljarar vid dorasøla og utåra egna bøylinge. Seljarene hjelpa eisne visskifta folkon at minnast og attacka heilova, læra teg betre reinføre og vidger av vanligen, men livshattesligen sjukon, som til dømes lest løyv. Seljarene få hotla opplæring og smittligar arbeidsomstøver. Living Goods hava nekvar ungar kvinneligar seljarar. Så teimen det et godt arbeid som gjør teimen møgulega for at oppgjehalta familien synen, samstundet som tar få tøyande arbeidsrønder. Her at stolar arbeider flere av hinon heimsmalen, med anna heimsmale 3 om helse og trivna, og heimsmal 6 om rent vatten og reinføre. Seljarner stola under tilviskene om reinføre og i økjennom, her flere ikkje vit om tøytningen av at vaska seg om hendene vi sa på. Positiv menning av en heimsmale stolar og avvirkar alltid en rød av øren heimsmalen, og saman kunne heimsmalene brøyta heimen. Om du vilt vita meira, kan du vita heimasyna snær.fo/heimsmal.